Grøntuka er rett rundt hjørnet, og nå skal vi se om det er noen i Kristiansand sentrum som er klare for ei sunn og grønnere veke. Skal vi se. Hallo! Hei. Du må snakke i mikrofonen. Ja, takk! Ja, du, Spis Grøntuka arrangeres siste veka i april. Og jeg lurer litt på, hvis du skal sette noe ekstra grønt og sunt på menyen, hva gjør du da? Det må nesten bli en blomkål- og brokkolisuppe. Det må bli en blomkål- og brokkolisuppe? Ja, det må det nesten bli. Sukkererter. Perfekt. Hva med deg? Jeg er veldig glad i salat med granatepple. Det er knasen og sprøtt, sant? Ja, det er kjempegodt. En skikkelig grønn salat med en skikkelig grønn olje, for eksempel. Vil du ha litt? Ja, kom igjen! Haha! Mm. Mm. Sunnhet rett i kroppen. Akkurat den god. Fantastisk. Mm. Den nye shotten i Kristiansand. Ekstra grønn olivenolje. Da må du ha en av våre deilige pastaretter. Med en god pasta. Og en fantastisk økologisk olivenolje. Det var ikke sikkert alle hørte det, for at nå snakket du ikke inn i mikrofonen, men det går bra. Ja, men du... Og hvis ikke du orker å lage mat selv, så kan du faktisk gå ut og møte masse gode menyer hos mange av Kristiansands spisesteder den uka. Oi. Da skal alle ha fokus på en litt grønnere miljø. Så join inn på Spis Grøntuka! Ja, men gi en skikkelig hurra for Spis Grøntuka! 1, 2, 3, hurra!